Det er avsagt dom, og jeg skal først lese opp domsslutningen hvis alle reiser seg. Domsslutning. Jens Ingvald Bjørnebo, født 9. oktober 1920, dømmes for overtredelse av straffelovens paragraf 211 nummer 1b jevnfør nummer 2 til å betale en bot til statskassen stor kroner 100. Den subsidiære frihetsstraff er fengsel i 2 dager. Han dømmes til å erstatte det offentliges utgifter ved saken med kroner 500. Slik knyttet Oslo rett en foreløpig ende på forfatteren Jens Bjørnebos bok Uten en tråd. For 14 dager siden ble denne skjebne forseglet av Høyesterett. Blant de som fikk et streif av søkelys mot seg ved denne saken, var også forhandler av sexlitteratur. Har Bjørnebo-saken direkte øket omsetningen i forretningen her? Ja, absolutt. Faktisk til det dobbelte av det vi vanligvis selger for. Hvor stor er en dagsomsetning? Ja, de siste dagene har det vært en stor omsetning, og vi kan vel si at vi er mellom 4-5 og bortimot 6000 per dag. Har de mest faste kunder, eller er det stort sett nysgjerrige folk som stikker innom? Svært lite nysgjerrige. Vi har mest faste kunder. Men i en senere tid, og de siste 2 årene, har vi jo stadig fått nye kunder for forretningen og blitt bedre kjent. Fra alle skikt i folket? Ja, fra alle samfunnsklasser og fra så å si hvert poster i hele landet.